tapos ni finke pa rin nawa oy san shaker at odang go pomusansk ja hop for fan er irriterende at den ble avsluttet ikke hvorfor men for en redning oi and White han skulle se 11 minutter spilt. Get it back again. On foot, Immobile. Oh, he's true. Yeah. Goes for goal. Tried to give the goalkeeper the eyes, I think. Yeah, he got a few more. Let's get it on. After that, there wasn't much of a gap to squeeze it into, was there? Okay, Konchak. Kevin Grosskreutz. Such a confident team, this. No, it's really like a bit with the ball, giving them the next man. Quite often, that's really important. Towards Lewandowski. Got possession back Idiot. By intercepting a pass in that wide area. Ah, that was just jumping smart, man. Up again, that tackle or attempted tackle. Attempted tackle is the word, not the best of challenges. Just hit us on. Gundogan quickly back to his feet. I'm bashes. He's given it straight to the opposition from the throw. Gundogan. Thomas Müller. Shit. Victorious Lurken. Rødt kort det. Making up his mind, taking his time, nothing wrong with that. Going to be yellow here for Philipp Lahm. Respekterer det behovet for menneskeheten. For at det litt av kvaliteten av videoen her, så jeg synes det en dårlig episode 20. Tror jeg skal ta en annen episode 20 etterpå, så blir det dårlig episode 20 og bra episode 21. Det kan jeg også tenke på. Jeg har ikke tenkt på det så lenge. Thomas Müller. Giro Immobile. Eddie Venatia. Gundogan. Mario Götze. Oysan. Bananas. I pyjamas. And they play it wide now. Oh, bananas. Unable to, in the end, find the attackers. Robert Lewandowski. Det var verre. Not very well worked. That's tre ganger verre. They've lost the ball. Ikke nok med det. Into the attacking third. Oysan, Oysan. Oysan. Nei, banan. Dust. Banan Benny. Jeg skal farge håret mitt gult. Eller jeg skal gjøre meg blom, og så skal jeg ta turkis. Sorry. Det blir gøy. Kom igjen. Skuddet! Oi, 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 oi. Fy fader. Hva er det med nå? Dumme. Kjennesett. Skal vi se. Philipp Lahm. Til Müller. Neida, det ble ikke noe ut av det. Dessverre. Vi har Janusen. Nei, vi har Pichek. Begge da. Oysan. Nei. Nei, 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 nei. Det er rødt kort. Eller det er to gule kort i hvert fall. Og så legger det noe jævlig her nå, da må du beklage. Da kommer det, og så blir det rødt kort, og vi har en mindre spiller på banen. Og det måtte jo absolutt være Lukas Piček. Ta. Ja. Greit. Fortsatt 0-0, så det er muligheter. Selvfølgelig mye vanskeligere nå, men muligheten har jeg ikke gått bort for det. Oi, skummelt. Oi, satan. Gundogan.
Skummelt. Jævla håret står opp her, skikkelig som hensett sneis. Who cares about that, liksom? I do care. Mario Götze. Towards Lewandowski. Kevin Grosskreutz. Gundogan. Kanskje vi kan prøve å komme oss litt høyere opp I, på banen. Så det kan funke. Prøver ikke å så det ut, så det kan ikke funke. Men det vanskelig å si, for man har sett omflatter. Flippla, skuddet. Oi, sånn. Vi går til halftime uten noen mål, ser det ut som. Prøver å kjøre noe offensivt. En person man vil nå til så forstand der liksom he's coming forward with some danger looking for love ja det var halftime uten ett mål det må være spennende for dere å se på da kjempe because of that red card. Men det ganske intenst liksom det som foregår her. Så ja. Referee has blown and the second half is now in progress. In with a chance. Pushed back into play by the goalkeeper. Det var nærme. Men ikke nærme nok, dessverre. Mange skulle på en side jeg hadde helt glemt. Det var nok. Gundogan. Oh, he's away from his marker now. And in goes the cross. Okay, okay, okay. Kom da forbi der da. Nei, vel. He's lost the ball here. Kevin Grosskreutz. Ciro Immobile. Det vanskelig å si. Den skal gjøre noe med, men jeg kjenner ikke. Fy faen, for et skudd det der var. Virkelig. Virkelig bra. Hvis han? Gundogan. Change my life for a little bit. Okay, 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 okay. Mario Götze. Ja, og så hvis jeg greier å nå 20 subs på YouTube, liksom subscribers på YouTube nå, jeg har 12. Det ikke så mange flere, og vi må score for å få det. Åh, kom igjen da! Nei vel. Så blir det som sagt bedre giveaways og sånn. Jeg har ikke hatt en giveaway faktisk, men jeg har hatt en wager som jeg har tatt det. Jeg er offside. Jeg bomma I tillegg da. Ja, ja. Det var jo hyggelig. Det er helt der jeg vil være nå. Yes, da satt den. Åh. Jeg bare, det gikk, det funket liksom. Ok. Kjører på litt til. 1, 0, divisjon 5. Ok. Det vanskelig å utvare på. Vi vil se hva annet enn at man vil å spille først av vinne. Trykk på linken der, gå inn, subscribe på YouTube-kanalen min, Superman FIFA, nydelig show jeg har laget der, fin logo, prøver å skal opparbeide meg på den fronten. Jeg har også en annen YouTube-kanal, Manicure97, som navnet på, som dere kan se på over hodet mitt, her på spillet. Kanskje ikke I virkeligheten, men på spillet, over spillerne mine, så Manicure97. Som YouTube-kanalen min, hvor du ser et norske flagg, hvor det står Manicure97 på og sånn.
litt sånn basic måte. Her er det frispark. Og gult kort til meg. Litt sent, men bedre sent enn aldri, er ikke det jeg sier da? Hasn't forgotten what he saw earlier. Sure. He's come back and the card's coming out for the culprit. Yeah, no surprise there. It was a pretty poor challenge and rightly booked. Her, bør jeg ta jobben der. Så godt samarbeid med Snarra Royce og Mats Hummels. Hummels kommer nå og løper. Oi. Jeg husker det ene målet Mats Hummels skårt, ja. Som jeg har på den ene YouTube-kanalen min, som er Manny Hunger, hvor jeg bare jubler og bare crazy goal reaction, bare klikker helt i vinkel og bare alt. Sånn sett. Jeg kan jo også snakke engelsk hvis jeg vil fly for noe, men ikke helt at jeg tror ikke jeg helt er der. Engelsk er liksom ikke den sterkeste språket mitt. Mario Götze. Det er liksom norsk. In towards Gundogan. Ikke alltid. Men i dag skal vi ha den der. Sven Bender. Fy faen. Ok, nei, du banan oss, jævla dritt. Ok, jo, nei, ja, ja. Shit. Offside! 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 Amma lachma lalla the budu. Jævla dritt. A goal from Son. Well, it is an open goal. But he had to keep his concentration. And he did the simple thing well. Well, that was the equalizer. And it's 1-1. Nei, for faen så tatt. Lewandowski. They're in a good position here. A timely challenge. So, kommer han skikkelig tilbake sånn helt jævlig, og så bare, yay! Score some goals and lose the game. Og så bare, så skjønner jeg. Keep it. Nøyer, du har fint. Bra Nøyer. Flink Nøyer. Der gir han til Mario Götze. Kanskje vi er. Det gjør han. Kommer skudd. Han går i stangen, og så i keeper. Faen, altså. Dritt. You have it. Let's take note. Okay. Oh. Nærmere. Marcel Schmelzer. Thomas Müller. Towards Lewandowski. Offside. And the defenders have left that to the goalkeeper. Proper thing to do. Så vi har gjort den kampen her da. Tror ikke vi kan hoppe så alt for mye mer enn det. That's very well read. And that's a very good interception. Sven Bender. We're down now to the last 6 minutes. Will either side be able to find a winner here? As time ticks on, we're nearly out of it, but both sides are in it and looking to win it. Okay. Mario Götze. Robert Lewandowski. Looking for Müller. Thomas Müller. Åh, jobbet var ikke å miste den. Så ikke miste den, og du bare gjør det. Så. Faen, tunger den. Helvete. Irritert. Åh, så irritert. Kom litt. Sven Bender. Looking for Müller. Skal vi satse alt? Müller. Jeg tror ikke det hadde vært så egentlig sånn det er dumt. Sånn sett. Satse alt på liv og død. Dervelse. Hat. Hjerteomsorg. Kom igjen. Lewandowski. Kom deg forbi. Kom deg forbi. Nei. Bender. God damn it. Det er sånn at kampen snart er over, det vil si at episoden er snart over. Jeg tror jeg skal ta en episode til. Hvis dere har lyst til å se på mer, så bare fortsett. Jeg er straks tilbake, så fort jeg sjekker at videoen har blitt offloadet på en eller annen måte. Det gjør meg glad. Kos meg stort. Som sagt, subscribe og abonner og sånn like og sånn. Og så gjør meg veldig, veldig glad. Så skal jeg gjøre mitt for å holde deg, meg, resten av verden oppdatert på ingenting og alt. Tusen takk til dere 7 som har sett nå. Jeg er straks tilbake. Bare vent.